måte å flytte på, og så har vi litt problem med å kaste ting, så vi kastet litt, og så noe har vi kanskje blåstet på veien, men jeg tror vi har fått med det meste. Det er ikke så mye. Pappa, vi koker. Altså, vi spurte om i barneplass på det lokale på Pidersen, om det var mulig, da, og de sa at det var bra, det sikkert. De gjorde det, altså. Det ikke gjort veldig bra plass, altså. Ja, ja. Dere går på do, og så har vi bare 10 mil igjen før vi fremme.